Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. I dag det lytterne som bestemmer innholdet i podcasten. Vi har vært ut med en oppfordring på Facebook-siden vår, og har fått inn en lang rekke spørsmål, både som kommentarer og som meldinger, og noen på e-post. Ingen i brevsform. Her fungerer sånn at mine to kompanjonger får spørsmålene uten betenkningstid. Det passer veldig, veldig godt til kunstnersjefen fra Asker, bluesgitaristen og informasjonssjefen i Norges Jeger og Fisk, som sjelden lar seg målbinde. Hjertelig velkommen, Espen Farstad. Takk. Og ikke minst bautaen våre fra innlandet med 6 frysere og jakterfaring som en halvstor norsk kommune. Rett og slett vår egen rypedoktor. Han liker nok å planlegge litt mer enn kunstnerskjen, og litt mer redd for å se noe feil. Men jeg har trua i dag. Hjertelig velkommen, doktor Jo Inge Bresjøberge. Tusen takk. Du setter oss i bås nå. Ja, det veldig viktig. Det lett det viktig. Det viktig å sette folk i bås. Jeg har jo fått inn veldig mange spørsmål, og så har jeg plukket etter for godt befinnende. Og de som har sendt inn spørsmålene som blir brukt nå, de kommer til å få verdens vakreste sagnomsuste t-skjorte i posten etter at jeg har fått festet størrelse og adresse. Er du klar rett og slett? Vi går rett på. Er du klar for første spørsmål? Det er vi. Bare kjør på. Det fra en som heter Helge Hansløkken. Med dagens hogst, hva skjer når beitefurua til tiuren blir hogne? Det en kjent sak at tiuren beiter i mange tilfeller i samme furua, alltid. Hvorfor gjør den det, og hva skjer når den blir hogd? Ja, det var spørsmålet. Det var spørsmålet. Hva som føler seg kallet? Espen? Nei, altså, jeg har jo ikke noe ansvar for hogst i Norge. Dette jo statshogst sitt ansvar. Jeg har ikke nok hørt et uttrykk som heter at han ute og høgger i almenninga, men det noe helt annet. Da du ute og farte litt på friførter. Så nei, Jo Inge, du som ansvarlig skogsforvalter, hva har du å si? Ja, vi kan svare kort og vi kan svare langt. Vi får prøve helst til den korte versjonen. Da. Men det går helt fint om det skulle bli høgde i beitefuru. Det jo ikke noe, det ikke noe krise, det jo ikke furumangel som regel. Det kun der fura måtte, helt marginalt til stedet. Vi vet noen steder nordover, som at det er bare gran og veldig lite furu. Da kan du kanskje ha noe å si, men i all hovedsak så er det jo ikke mangel på furer og alternative furer. Det jo ikke det det står på. Men den fura, isolert sett, er jo borte for tiuren. Så det hjelper ikke om den er borte. Da må du bare velge annen. Og de velger spesielle furuer, og de beiter dem år etter år etter år. Og det er litt forskjell på, ser ut som det er litt forskjell på voksenfugl og ungfugl, på hva slags fure de velger å beite i, og her det gjør de leiter etter det. For det er gjort noen studier på de her da, og da er det så vidt de klarer å finne at det er litt høyere næringsverdier i de her nålen fra de her furuene. Og som regel så er det furuer som er skadet, enn de har en mekanisk skade, eller at det er lyneslag, eller toppen er brekt der nå, så at du har sett i gang forsvarsmekanismen til treet, og har litt frodere nåler da, enn et nabotre. Men det er helt marginalt, så det er fryktelig vanskelig å måle det. Og det ser ut som atferden er lært, så at det er yngre tider å lære til voksen da. Så ja, det går i utgangspunktet går det veldig bra. Om et tre blir borte. Men i bunn og grunn så er det vel kanskje viktigere å ta vare på leikskogen enn akkurat beitefuruene, eller? Ja, og ikke minst kyllinghabitatet. Det er fuktskoga som kyllinga er avhengig av for å få... Myrkantene. Ja, fuktskog. Mye viktigere er det. Det er nuk, slik sett da, nuk beitefurer. Men det finnes ikke noe finere enn å gå gjennom skogsfuglskauen, tiurskauen, komme over en liten høyde og kikke nedover og se at å, dæven over myra her er det beitefuru der og der og der. Nei, det er jo glede i sjelen av å se dette. Ser du det? Jo, det ser du, for den er jo beita ned. Det er altså ja. Toppen, den er jo avrundet på toppen. Du kan se at den fysisk er spist ned og tatt form etter det. Det er jo furuas vesen, det vet du, Trond Gunnar. Nå skal jeg fortelle deg litt om gran og furu her, som interessant. Jo, men nå skal du høre. For det at furua, den former seg, vet du, mens grana gjør jo ikke det. Det sies at grana
Den stormsvak, men vindsterk. Mens furua omvendt. Den stormsterk, men vindsvak. Det betyr at furua, den formes av vinden. Du kan jo bare se for deg en sånn furu på Vestlandet, ikke sant? Hvor det blåser vestavinden hele tiden, så står den helt sånn bøyd innover, ikke sant? Og har blitt formet av vinden. Men du får aldri blåst over enn en furu i stormen. Mens grana, den bøyer seg unna vinden, men tåler ikke stormen. Så når du ute og går på en sånn myr i skogsfull landskap, så ser du disse furutrærne utover, som formet av beitingen. Og da vet du at nå du i tiurland. Det jo en lykke i bringa, det å komme og se disse her trærne. Så jeg skjønner spørsmålet godt, ja. Mm. Har du sett det i legebeitefuru, så har du sett dem alle her på så. Da kjenner du at dem, hvis du først har sett det her. Når vi var på jakt sammen, så viste de frem noen til dere beitefuru, og de veldig karakteristisk å beite helt ut. Og så ikke bare en liten grønn dusk i enda på greina. Du, og så ofte, som du sier, det litt like trollskog, og det er spesiell form på dem ofte. Du kjenner at dem en gang når du ser det. Når du kommer over kanten og ser deg beitfuru, så det sånn at den som har jakta litt, da begynner med en gang å tenke, toppjakt, hvor skulle jeg kommet inn her for best vinkel, og så videre, ikke sant? Ja, nei, det fint. For da, bare kontrollspørsmålet, det er mange som beter i samme furu, ja. Det er ikke en føggel som har domene i et tre? Ja, det behøver ikke, men den ene fuglen har jo lett for å oppsøke samme trea, da. Det er jo ikke det at han bare har ett tre å velge på. Men det kan være flere i samme furu, ja. Eller i at det typ står en gruppe med furu, da. Så sitter de en gjeng der og beiter. Mm. Og det kan være ganske store flokker, da. Men da sitter de som regel... Ja, noen kan sitte i samme tre, eller så er det i nabotre, da, som er ved beite. Mm. Og det som Espen sier, ofte er det der i myrhelmer, slik, så det nok ikke så ofte at de blir høgd. Da det mer at det står spredte trer inne i skogen, da. Ofte står de litt høgt, da, så at de fuglene har oversikt der, da. Så... Noe av det artigste med det her, det å veste at dere ikke veste at spørsmålene her kom på forhånd. Det er så bra. Vi skal gli videre til et spørsmål fra Audun Oseth Hole. I skogskjernet på hytta vet jeg at det går stor ørret, men sannsynligvis på dypet. Hvordan få has på den nede i dypet? Eventuelt hvilke agn sluker kan være fordelaktig å bruke for å dra opp en rugg fra dypet. Jeg føler at vi sender den til deg, Espen. Ja, jeg skulle likt å vite hvor i landet dette var, men jeg får ta utgangspunkt i det lille han sier, da, et kjern. Da ser jeg litt for meg litt sånn skogs... Vi snakker liksom ikke kjern på fjellet på samme måten, så vi tar utgangspunkt i at dette en slags skogskjern, og at det store ørretter der, det må han jo da vite. Ofte så skogskjern full av små fisk, men det finnes jo noen med store, det riktig. Nei, og på dypet, det nok kanskje også riktig. Da jeg tenker, nå bare prøver jeg å tenke høyt her, da. Jeg ville angrepet det på en av to måter. Mark det første jeg tenker på når jeg tenker sånn, for at skal du ned og fiske effektivt, så agn veldig bra, altså. Så enten en dupp med veldig lang sen under duppen, eller kanskje til og med bondmeite som kan være ålreit. Det tålmodighetsfiske, da. Men det klart, i trua på den store, så kan jo selv sånne ADHD-kropper som meg klare å sitte stille en stund, altså. Spennende nok. Men hvis jeg blir rastløs, da, så vil jeg jo også tenke at selv om det et skogskjern som kanskje ikke så stort, så hvis det svære fisker der, så det med noe ganske sikkert fiskespisere, selv også, og da kan du fiske dem med sluk. Så da blir det jo å prøve å imitere den fisken som i kjernet, da. Et svart og mørkt kjern med mørkebrune små øretter, så du kanskje har en litt mørkebrun sluk også, eller noe i den, altså litt mørkere farge, da. Kaste langt, la den synke, vær tålmodig, fiske innover. Husk det vi har sagt om at fisken skal gå som en full eller syk mann, ikke i rett linje, og så videre, ikke sant? Så nei, det bare å være iherdig og prøve på, men jeg tror jeg hadde satt en knapp på mark, altså, sånn den første gangen. Men er det riktig at den oppholder seg i stor grad på dypet, eller er den opp og jakte på grunnjakt? Hvis det er et kjern, så det jo sjelden at de få store fiskene i kjernet insektspisere primært. De spiser nok andre fisk, og vil nok da jage der hvor de andre fiskene så kan nok jage inn på grunna sånn imellom også, men da nok en riktig observasjon at man kanskje finner dem på litt dypere vann, ja. Mm. Så hvis det lite kjenner, så både øret og røye er jo
tilpasse å leve i litt kjøligere vatten. Og den blir jo fort varme da. Hvis det er et grunt lite kjenn, så blir vatnet fort varmt, og da er det kaldest på vatten da. Så det kan nok hende. Nå vet ikke at de har oppsøkt det her, men det er jo stor sannsynlighet for at de er på dypere vatten, ja. Og da er det varmt i været. Men det var agn, og så eventuelt wobbler da, kanskje. Wobbler og sluk, og som går litt dypere. Det som er fordelen til Nødun, det er at neste gang han prøver, kan han stå med t-skjorta til jakt- og fiskebåten. Og prøve å få tak i det. Klar fordel. Ja, det er det. Ja, klar fordel. Skremmer dem med fjerhånden. Så skal vi over på det som, ja, som opptar veldig mange norske jegere, nemlig elgjakt og utvikling i elgstammen. Men vi skal til et område som vi ikke så ofte er når det gjelder elg. Vi skal til Sørlandet. Og han Erik Magnus Skajå, han har et spørsmål til deg, Jo Inge. Han lurer på om det finnes noen gode forklaringer på hvorfor ikke elgvekten på Sørlandet har gått opp siden 90-tallet. Fordi at da ble elgstammen drastisk redusert med sikte på en bedre kondisjon da. Men den har vært lav siden 90-tallet. Han lurer på, finnes det flere sammenhenger, finnes det flere forklaringer, er det skjev kjønnsbalanse, og så videre. Mm. Og det aner meg at vi kunne hatt en podcast-serie for å ta svaret. Så hvis vi kan, og jeg lover alle lytterne, vi skal komme ordentlig tilbake til mer elg og elgstamme og elgkondisjon. Så hvis vi kan menligst holde oss litt oppe på overflaten, så vi blir ferdige i dag. Ja, kortversjonen er at nei, det er ikke noen, det er noen enkel forklaring på det. Og det andre var om det er en om det er flere forhold, og ja, det er helt åpenbart flere ting som spiller inn. Vi vet faktisk ikke hvorfor ikke vekten har tatt seg opp. For det har vi diskutert med de fremste elgforskere i landet. Jeg er jo ikke det da, men jeg har diskutert med de fremste elgforskere, og vi har ingen god forklaring på hvorfor ikke vekten har tatt seg opp, selv om det har redusert stammen så mye. Men også, så det er helt åpenbart at det er litt sammensatt da. Stammen var for høy for lenge, det er en greie, så sleit du ned beiten, og så er det på Sørlandet så er det jo, altså det er jo frodig lier, og så er det mye blankskurt fjell og mye skrinmark, og så er det frodig, og så er det skrint om en annen, og det beste beitet var helt nedkjørt, og så begynte du å redusere stammen for sent, liksom du kom over en terskel, og da var allerede vekten låge og kraftig på nedtur da. Og så elgen, den beiter jo alle hovedsak kvist og knopper og det. Det tar lang tid å få de beiten gode at. Og i tillegg så har vi avlet, eller vi har jo skutt i stammen, både tatt den veldig høyt opp og skutt i ned, og så avler vi kanskje på feil dyr, og vi har en del ligger feljefeil antageligvis. Så det er ikke noen, det er ingen quick fix, det er ikke noe lett å svare på, vi kunne hatt en hel serie på det, men kortversjonen er at det er veldig sammensatt, og at det er flere årsaker, og det er ikke noen enkel løsning der. Men jeg lurer på en ting der, jeg må spørre jo, Inge, for at beitene er beita ned, liksom, og det er ikke nok mat, liksom, det har vært en sånn, det har vi hørt mye om. Men så vet vi også at elgens favorittføde, det er jo disse rosartene som vi kaller, altså rogn, osp, selje. Mm-hmm. Og alle som har et lite hagestykke på mer enn 100 kvadratmeter vet jo at dette er jo grenser jo til ugress i hagen. Dette spruter jo bokstavlig talt opp av bakken på en normal sommer. Hvor lang tid kan det ta for Sørlandet å få tilbake dette elgbeitet som består av kvist som vokser med meter i sesongen? Nei, men det er problemet at det er akkurat de artene ikke kommer tilbake da. Så det som gjør at det er furu, bjørk og eik ofte, altså noen til dere har det ved, ja. Men dere kruttet, det er borte, det er nedbeite, og det kommer ikke at, og i den grad det kommer at, så blir det beite først da, til alt andre, det er det som blir tatt aller først. Det at de kommer i hager slik, er jo at elgen ikke kommer til da, men hvis du går ut i skoga, så liksom jeg hos meg, du finner ingen til dere rosarten som er over snøhøgden eller under 2,5 meter. Altså fra 2,5 meter opp så finner du noen, men mellom der og snøhøgden så finner du ingenting. Alt er borte. Mm. Og det tar tid altså, å få det opp. Da må dere ikke ta bort elgen antageligvis. For det er de første som blir tatt da, når de kommer tilbake. Eller hvis du gjelder inn, så vil du se hva ferdig påvirkning det får.
Og det har jo gjort forsøk på, liksom, du gjelder inn i et område, så ser du hvor mye det vekser på innsiden her. Det er som du sier, da vil du se det. Det spruter opp, og det er jo helt vilt. Det blir en i jungelen på innsiden til gjerdet, så på utsiden så er det bare helt barbert. Så den påvirker nok landskapet mye mer enn det vi tror, da, eller mange tror. Det er den. Så det er ingen enkel sak, nei. Og det er klart det er mange blir utålmodige, da. Når man skutter ned stammen, har veldig lite elg, og så måtte innfønne seg med at de er små og litt størselige, da. Og kanskje synes det er greit at du har det du har. Men det er jo ikke bra. Det er kalvevekter som ligger i snitt på rundt 50 kilo. Det er ganske størselig, ja. Nei, veldig bra. Det var Erik Magnus som hadde spørsmål. Elg kommer vi, som sagt, enda mer tilbake til. En som heter Frida Flogo, hun har sendt mange spørsmål. Og jeg tar meg den frihet at jeg skal ta ut noe av det. Det ene spørsmålet er som følger. Jeg er genuint opptatt av fluefiske og fluebinding. I noen elver finnes det fluefiskesoner. Hvordan har det påvirket fisken? Både på kort og lang sikt. Og så skal jeg ta med fluefiskesoner oppfattes av noen som ekskluderende. Hva tenker dere om det? Kunne det fungert bedre om man hadde bare satt krav til krok, enkel, barbless, som jeg ikke vet hva er, og håndtering av fisk, catch and release? Jeg foreslår at du starter, Espen. Ja, barbless betyr mottakerfri. Altså hvis en vanlig fiskkrok har en liten mottaker for at den skal sitte. Hvis mye av hensikten med fiske er å fiske og sette tilbake fisk, så tar man bort dette. Så det er et krav i mange fluefiskesoner, for eksempel, hvor man prøver å regulere fiske gjennom fiskereglene. Det er et veldig godt og spennende innfallsvinkel til noen spørsmål, dette her. Fordi at det med fluefiskesoner er jo relativt ny dato, selv om vi finner noen steder hvor det har vært fluefiskesoner i mange år. La meg nevne for eksempel Galtstrømmen i Rendalen, ikke Rendalen, men i Engerdal, unnskyld. Engerdal statsallmenning, hvor det har alltid vært en fluefiskesone forbeholdt fluefiskerne. Det har jo bredd om seg etter hvert. Ofte vært litt sånn kommersielt drevet, disse fluefiskesonene. Hemsedal var tidlig ute og lagde fluefiskesone i store deler av Hemsila. Det man gjør da, er at man rendyrker en fiskeform, fluefiske da, i en zone, og forbeholder det for fluefiskere. Sånn sett så er det helt riktig som du sier at det er jo ekskluderende på annet fiske. Det er det jo. Hensikten er jo å skape et godt fiske. Det er hovedhensikten med dette. Og gjennom å regulere fiske veldig nøye på hvilke fisker man tar ut, og hvor mange, ikke minst, så klarer man å forvalte fiskestammen på en aktiv måte. Det har man mange eksempler på at lar seg gjøre i praksis. I 1996 så var jeg i Montana i USA. Montana det er et fluefiskemekka. Det er mye elver og sånn. Det er et eventyrland for oss fluefiskere. Tidligere så drev man fiskekultivering sånn som vi gjorde i Norge, med man avla opp fisk, man satt ut fisk, man holdt på liksom sånn som vi gjorde. Men på et eller annet punkt så bestemte man seg der borte for at nei, vi skal la naturen gå sin gang. Vi skal la elvene utvikle sine egne fiskestammer, og så skal vi heller forvalte fisken gjennom fiskereglementet. Altså veldig strengt, hvor mange fisk får du lov til å ta ut, på hvilke strekninger. Så det er et veldig rigid system når du kommer dit. Latterlig billig å kjøpe fiskekort, koster 400 kroner for en uke eller noe sånt. Men så når du går og fisker i en elv, så vet du at i den delen av elva får jeg lov til å fiske to ørreter å ta med meg hjem mellom 35 og 45 cm. Er de for små, skal de settes ut. Er de for store, skal de settes tilbake. Ikke sant? Så man bruker catch and release som en del av forvaltningsgrepet i disse elvene. Og man forvalter altså, jeg vet ikke om det er i hvert fall mange hundre tusen sportsfiskere som kommer til Montana hvert år og fisker i dette området, og det settes ikke ut en eneste fisk. Det er bare selvreproduserende stammer. Veldig imponerende. Krever et veldig sterkt apparat av folk og regler og forvaltning. Da. Noe av dette er da brakt til Norge, for begynte kanskje litt i Hemsila, har spredt seg en del forskjellige steder hvor det er fluefiskesoner. Man ser at man kan forvalte til en bestand av gjennomsnittlig større fisk. Både harr og ørret har man med hell gjort dette på flere steder.
Og da blir jo selvfølgelig sportsfiskerne glad, for det man fisker på større fisk, og vi som er nerde på dette, vi synes jo dette er veldig artig. Men så har du jo den lille bismaken som hun er inne på, Frida, hva er det den heter, at dette kan virke ekskluderende. Og det har vært noen ganske heftige diskusjoner rundt dette, blant annet i Rena for eksempel, som er blitt en slik elv som forvaltes, i hvert fall delvis på denne måten. Jeg skjønner at debatten går. Jeg skjønner også at man prøver å utvikle fluefiskesoner. Det er interessant. Man ivaretar en gruppe av fiskerne på en spesiell måte. Det krasjer litt med den norske måten å tilnærme seg naturen med fiskestang i handa. Det skal nemlig være åpent for alle overalt alltid, ikke sant? Det er på en måte utgangspunktet av det vi er vant til. Så det gir noen utfordringer. Det er plusser, og det er minuser. Det er en spennende debatt. Det er det jeg har lyst til å si. Et oppfølgingsspørsmål som fra Frida. Ikke på det samme, men det er et oppfølgingsspørsmål fra en tidligere episode. For sjøørretfiske med flue på våren er noe som står hennes hjerte nært. Og i år så mestet hun litt motivasjon, for at hun hørte på NRK P2 sin episode av Ekko, der man snakket om fraværet av kysttorsken. Og i en tidligere episode så ser vi at Espen har sagt det er et varsko om at fjorden er en slags økologisk kollaps. Mm. Og det hun antyder her er at hvis det er riktig at en økologisk kollaps er da kanskje sjøørretbestand i fare, sånn at man bør dempe fiske på sjøørret, eller er det tvert mot en veldig robust bestand? Frida, da kan jeg det var veldig hyggelig å høre at du tar mine signaler på alvor, for jeg mener virkelig, jeg har akkurat kommet hjem etter en påskeferie på en uke i Oslofjorden, og er litt trist i sinns. Det er altså ikke en torsk å se, det er nesten ikke blåskjell, det er en økologisk kollaps i den fjorden, og det er ikke bra. Det ødelegger mye av gleden ved å være ved fjorden. Men sjøørretbestandene kan faktisk ikke skjæres over samme kam, går an å si det sånn. Altså, sjøørretbestandene er gode i Øst- og Sør-Norge, og det skyldes at vi kan forvalte den stammen litt annerledes. Vi har litt mer kontroll på en sjøørret. Den er oppe og gyter i bekken. Hvis vi sørger for å ivareta bekken, så skaper vi en god produksjon av sjøørret. Og dette er en veldig takknemlig fisk å jobbe med. Hvis du går i bekken og gjør de riktige tiltakene på våren, så vil det allerede samme høst sprute med sjøørret i den bekken som skal opp for å gyte. Og dette kaster av seg. Så det er absolutt livskraftige bestander av sjøørret. Nå sier jeg i Øst-Norge, for det er en helt annen situasjon på Vestlandet, men i Øst-Norge og Sør-Norge så trenger du ikke ha dårlig samvittighet for å være ute og fiske sjøørret. Når det er sagt, så er det klart at fisker vi ikke torsk, fisker vi ikke lyr og sei og det som vi pleier å gjøre, og alle går over til å fiske sjøørret, så kan vi jo fort overbeskatte den bestanden også. Så kanskje litt sånn forsiktig måtehold fra oss fiskerne i forhold til hvilke fisker vi tar opp og tar med oss hjem og så videre, kan være på sin plass her. Og så kan vi diskutere i en annen episode om vi burde hatt 40 cm minstemål, og skulle vi hatt maksmål, og skulle vi hatt fredning fram til 1. april, sånn som svenskene, og så videre og så videre. Mange tiltak. Men Frida, kom til Oslofjorden, eller lenger sydover, og ta med deg fluestanga eller fiskestanga di, og fisk sjøørret med god samvittighet. Det skal du få lov til. Veldig bra. Men jeg må spørre, siden du antydet at Vestlandet, det var en helt annen sak, og eventuelt lenger nord. Hva la du i det? Er det dårligere? Nei, det... Der er jo sjøørretbestandene definert som svake og truede. Det er forbudt å fiske sjøørret i sjøen på denne tiden av året, fra Rogaland og til og med Nord-Trøndelag. Og i Nordland er det forbudt å dorge etter den fra båt. Det er altså innført strenge verneregimer for sjøørretten i disse områdene nå, og jeg kan vel si såpass at dette sammenfaller jo med de områdene av landet hvor det bedrives betydelig lakseoppdrett. Det er lakselusa som er den største utfordringen for sjøørretten i disse områdene. Mm. Kommer lenger nord, så er det enda livskraftige bestander, da. Langt nord i Nordland og Troms. Mm. Det er veldig bra. Takk for mange gode utfyllende spørsmål, Frida. Hvis jeg får Vesta adresse og størrelse, så blir det en t-skjorte på deg. Nå skal vi gli over til Sebastian Ramsland Møll. Og det enkle spørsmålet som jeg sender direkte til deg, Jo Inge. Burde det ikke være skyteprøve på rådyr med hagle? Ja, burde det.
Nei, jeg vet ikke. Vi skal si at det burde være det. Så det stiller jo noen krav, da. Vi har jo pratet om det at det burde være obligatorisk å altså skyteprøve med hagle generelt, altså med fuglevilt og alt der, men det har vi ikke baner og kapasitet til, så det har liksom stoppet på det. Og her går det mer på jegeropplæringen og høll, da. Altså ikke skute på for lange høll, det er vel stort sett det det går på. For jeg hagle, den dreper jo alt det vi skuter på hvis høll ikke er for langt. Og den grad det går gærlig, så er det at du skuter på dyr som er i står feil, eller i feil, altså kommer for fort, så at det blir et dårlig skudd, eller på for lange høll. Så i all hovedsak så er det høllet som er problemet her, da. Så lenge du følger de råd og vink som blir gitt i jegeropplæringen, som vi er tydelige på, at det skal være brei side og skutte enten da hjerte- og lungeregion eller hersene på rådyr med hagle på kort høll, så dør de momentant. Men du, vi holder på å bevege oss inn i en sånn gråsone. Gjør vi ikke? Ja, slik, vi skal jo ikke lenger til USA, de skutte både svartbjørn og whitetail for eksempel med hagle, altså de skutte jo stærre vilt over i øst, altså Baltikum og skutte vilsvin med hagle for eksempel, da begynner det å bli ganske marginalt når det er store panser i vilsvin. Men nei, altså råder er så lenge det høller ikke går noe over 20 meter, så dør jo de momentant med hagleskudd så lenge den sitter der det skal. Jeg har lyst til å støtte Jo Ingelid på dette, fordi at i Jeger og Fisk så har vi gjennomført en større undersøkelse som heter Bedre jakt-undersøkelse. Veldig bra. Hvor vi ba om innspill fra jegere selv, altså vi kartla førsteskuddet mot hjortevilt på en rekke, ja på alle hjorteviltbestandene egentlig. Over 12 000 skudd som er samlet inn, som er et kunnskapsgrunnlag her, altså et solid kunnskapsgrunnlag. Og det vi vet er, som Jo Inge sier, det er altså avstand, fart og vinkel som styrer om et skudd er vellykka eller ikke. Og det kan vi jo lett overføre til hagle også, kanskje enda mer til hagle, i hvert fall dette med avstand. Ja. Og det betyr at hvis du går på en skytebane og peker på en rådyrfigur og skyter og viser at du kan skyte hjertet, så betyr ikke det at du er en god skytter ut i skaven. Det er egentlig holdningene, det som sitter mellom øra på deg, som bestemmer dette er sånn at du har definert din avstand på forhånd, at du har definert at stor fart på et rådyr skal jeg ikke skyte på. Hvis du forholder deg til de, hva skal vi si, premissene der, så minimaliserer vi skadeskytinga. Absolutt. Veldig bra. Nå skal vi ta et spørsmål som jeg skal svare på, så det skal vi gli veldig fort forbi. Det er et spørsmål fra Alexander Bakken, og han spør, hva er best, trønderrock eller blues? Med tanke på låtvalget i jaktkoja eller langs et leirbål. Og riktig svar på det, Alexander Bakken, det er trønderrock. Og da glir da vi over. Da kan jeg komme inn med, ja, men det passer fint, for da kommer vi jo over til dagens limerick. Bra. Og nå kan dere jo tenke dere hvor vanskelig det er, og så skulle skrive ut en limerick på forhånd til en episode som jeg ikke vet hva innholdet ligger i. Ja. Ikke sant? Jeg vet jo ikke hva vi skal snakke om, jeg skal likevel, men her treffer jeg, vet du. Her treffer jeg. Da må jeg gjøre en liten forklaring først, fordi at det er et par begreper som jeg bruker i limerikken her, som jeg ikke er helt sikker på. Det ene er jase. Hva er det for noe, Jo Inge? Jase, den hære. Det er en hare, ja, nemlig. Ja. Det er jasen, det er haren. Bare så du vet det da, Trond Gunnar. Ja, jase er hare. Og et annet ord på torsk, det er modd. Det er et møre uttrykk. Modd, det er torsk. Hvis du opp og til får en det som man på Sørlandet kaller rødtorsk, så heter den da på Nordmøre rautaramodd. Ok, dere hører, ja. Så da skjønner dere hva jeg snakker om når jeg snakker om jase og modd. Ok, tre spørsmålsglade karer fra podden kunne alt om jasan og modden, men det gikk litt i klikk når vi snakker mat og musikk, da ble svaret som alltid trøndersodden. Åh, det er lekkert. Det er så fint. Nei, men Alexander Bakken, trønderrock var riktig svar, og jeg takker veldig for spørsmålet, og du får selvfølgelig en t-skjorte i posten. Vi begynner å nærme oss slutt nå. Amund Lundqvist har sendt et spørsmål om modning og frysing av storfugl. Bør man henge opp hel og fryse hel, eller bør man gå for vakuumpakking av brystfilet og modning i kjøleskap før frysing? Ordet fritt. Ja, skal du begynne, Espen? Skal jeg ta den? Nei, ta den du. Ja, jeg henger dem hele, og lar dem henge, det er jo stort sett omtrent akkurat passe
passe temperatur når vi jakter. Kan være litt varmt, men jeg prøver å holde dem kjølig og henger dem hele, og så når jeg fryser dem ned, så fryser jeg dem også hele. De ligger jo da i min fjør, det tar jo litt plass, men jeg har jo fått til flere frysere, så det går bra. Og da ligger de i den beste pakken du får da. Jeg putter dem jo i påse. Legger huet under veggen, og så tar jeg dem i påse så at jeg prøver å dra ut lufta da, så at den er såpass så tett jeg klarer. Og så fryser jeg dem inn slik da, etter at de henger. Så jeg lar dem henge først i keia eller i telt eller lavvånd og henne gjør det når jeg er, tar dem med hjemme, så lar dem henge ferdig i kjøleskap, kjølerom, og så fryser dem ned hele. Det er noe det jeg gjør i hvert fall. Og det funker som fjell. Gjør det samme, Espen? Nei, jeg gjør ikke det, vet du. Jeg er jo ikke så systematisk og skikkelig som jo Inge, jeg vet. Jeg kommer hjem og er sliten etter en uke på jakt, ikke sant, i Sverige, med et knippe skogsfugl som jeg synes har lengt lenge nok, så det går rett i fryseren, ferdig snakka. Ja. Og så har jeg jo lært fra Charlotte Moen at vi skal jo ikke gjøre det sånn. Vi skal jo gjøre opp fuglen og ta ut bryststykken og vakuumpakke og gjøre det enkelt og tilberede middag, og det er jeg jo ikke uenig i det. Det er jo et kjempegodt poeng, det. Og jeg er ikke uenig i at det sikkert er lurt å pakke den inn i plast også, men det er jo grensen til å være unødvendig, spør meg. Så jeg putter den rett i fryseren og synes at det har gått bra. Mm. Og så er det jo mer enn brystfiléen på en storfugl som du kan lage gode ting av. Ja, absolutt. Ja. Altså, hvis du bare tar en tiur og vipper opp bryststykken og pelmer resten av fuglen, da kommer jeg hjem til deg privat og grisebanker, altså, for det er ikke lov. Nei, det går ikke, altså. Så vi må ta vare på det, og det er jo en kjemperessurs. Amund Lundqvist, du trenger ikke oppgi noen ting, for Espen kommer med t-skjorta hjem til deg. Ja, det er riktig. Nei, og jeg skal ta med en til før vi går helt ned for landing, for vi hadde jo en harejakt-episode, og der har vi fått inn plenty spørsmål etterpå. Og en som heter Håvard Kvidbergsgård, han sier at det var en knallbra episode om harejakt. Det føltes som den var over før den kom skikkelig i gang. Og så har han to spørsmål. Hvordan har harepesten påvirket harebestanden rundt omkring i Norge? Og spørsmål nummer to, hvordan er det å jakte hare i området med ulv? Vi starter med harepest. Er det noen som... den var for 1,5 år siden, sier han. Ja. Ja, jo Inger. Ja, den er jo høyst dødelig, så det påvirker jo. Vi hadde veldig bra med hare her på sentrale Østlandet i hvert fall, som jeg kjenner til. Så hadde vi veldig bra med hare før pesten slo til, og det er ofte en sammenheng. I tette bestander, og så smitter du fortere. Og så dør de jo til det, da. Og de dør ganske mange. Men de overlever jo, da, ikke sant? Det er jo noen som er resistent, altså de overlever. Så det tar jo litt tid, da. Det går litt bølge der. Det er litt som med skogsfugl og ryper, at det svinger, da, ikke sant? For herrens en del så er det jo predasjon i tillegg til den pesten når den kommer, da. Men de tar seg opp, at, så de er jo, får jo mange barn, og det er jo ikke noen kriser slik sett. De er jo tilpasset det her, da. Så det vil jo være dumt å den pesten, den tåremien og ta livet til alle verter sine. Så dette er jo en balansegang, ikke sant? Mm. Så det er ingen fare slik sett. Og jakte her i Ulveland, det var det siste spørsmålet, vet du. Mm. Og det, jeg bor nå her da, jeg har ikke tenkt å gi opp, så for min del så er det det som gjelder. Men det er jo, ja, jeg vokste opp med det, det var herunder overalt. Alle stand på Finnskogen, så var det herehunder. Og etter det fast etablerte ulvereviret, så er det ganske sjeldent å se herehunder. Og jeg vet, så er det i Østfold hatt fryktelig mye herehunder, nedover i Østfold, så er det begynner miljøet å bli ganske tynne. Og nordpå, som du har bra med her og ikke har ulv, der er det veldig liten tradisjon for å jakte herre. Så at... ja, det er jo liksom her du er vant til, og her du har du alternativer, så er det jo å reise noen annen stand, da. Men liksom jeg som bor her og ikke har tenkt å gi opp, da, så da er det jo jakt i Ulveland, og det vil jo helst gå greit, da. Det dør jo mange flere herunder til å bli påkjørt, eller drukning, eller skader, enn de er som blir tatt av ulv, da. Så, men her er du i mindre tall, jo Inge, her er du i mindre tall, for det at de fleste harehundeiere i, som du sier, i innenfor ulvesonen, har jo egentlig mer eller mindre gitt opp den jakta. Ja, de har det. Men det er jo sånn. Det er nok flere grunner til det, og det er slik det, og vi skal heller ikke overdrive, men det er helt riktig det. Det som sier, det er jo snart ikke at noen innenfor ulvesona, altså. Men å si at det ikke går an å jakte her i Ulveland, det er jo heller ikke sant, da. For det er faktisk mulig å få det til. Og da,
det jo noe å ta noen forhåndsregler da. Og den grad du jakter på snø, så er det mulig, har du terreng du kan ringe for eksempel før du begynner jakte, så vil du ha gjort mye og litt ettersom situasjonen der. Det er jo mange ulveterritorier som ikke, altså par som ikke tar hunder også. Så vi har hatt ulv i mitt område da, som ikke dokumentert har tatt den eneste jakthunden. Og klart, det er jo mulig å jakte der. Men liksom, vi hører ofte at det er flere harehunder som blir tatt i trafikken. Ja da, men dette kommer jo ikke i stedet for. De kommer i tillegg til. Ja. Ikke sant? Og det er klart at det kan gå bra hvis ungene dine leker i veikant nå, men det er ikke anbefalt. Ikke sant? Nei. Sånn at jeg må bare erkjenne at ulv og harejakt er en dårlig kombo, egentlig. Ja. Det var det. Det var et klart svar, det, Espen. Jeg prøver! Nå har jeg bestemt at vi er ved veis ende. Vi har mange spørsmål igjen, men dem skal vi nok etter hvert komme litt forskjellig. Vi kommer tilbake til forskjellige spørsmål. Du sa at du skulle svare på resten igjen, men det var ikke slik. Nei, men jeg har noen spørsmål som jeg selvfølgelig har laget, som dere skal svare enten hot eller not. Ja. Dem har jeg laget da. Men jeg må høre noe, for jeg lar meg imponere, jeg skal ikke smøre dere alt for mye nå, men jeg blir litt imponert når jeg kaster ut spørsmålet, og så kommer det bare ramlende ut plentig kunnskap, både sånn akademisk kunnskap og fra egen erfaring. Jeg er veldig imponert. Hvordan synes dere det er? Det er morsomt. Det er morsomt å bli utfordret på direkten, og det, ja. Ja, det er bra. Ja. Det var kjempeordet. Ja. Du holder oss unge, som du ser. Ja. Det er bra. Kjelle Dytter, jeg håper du synes det var artig å være med på forskjellige områder innenfor jakt og fiske. Vi kommer til å kjøre flere lytterepisoder, og vi har en del lytterspørsmål nå, men vi tar gjerne imot flere. Dem tar vi imot på e-post eller på Messenger, og vi kommer til å legge ut både på Instagram og Facebook-siden når vi ønsker flere spørsmål inn. Før vi går helt ut, så vil jeg oppfordre dere til å dele ting på sosiale medier og verve flere lyttere. Da blir vi så fornøyde når vi ser at lytterskaren bare vekser og vekser. Stadig mer inspirert. Før vi går helt ut, er dere klar for hot or not? Ja. Ja, visst. Pommes frites. Hot or not? Hot. Hot. Hot på begge to. McDonald's. Hot or not? Not. Toyota Hilux, hot or not? Hot. Jeg kan være enig, ok. Burger King, hot or not? Not. Havregrøt, hot or not? Hot. Nei, men søkke da. Det her er jo ikke uenig. Jaktfri jula, hot or not? Not. Mårfangst, hot or not? Hot. Ja, da var dere enige på alt da. Og for siste, bare ta med den jo da. Låta, jeg er en tviler på albumet til Thomas Brunbo. Du sa jeg var en drøm. Hot or not? Not. Det var hot på begge to helt til slutt. Hjertelig takk for følget, og velkommen tilbake neste fredag.